Velkommen. Stig på. Velkommen inn til oss. Her er Thomas som står og pakker. Og så har vi Lars som holder på å kjøre opp et kasjebrett. Lars. Logistikken vår, systemet vårt, er jo bygget rundt at vi flytter brettene rundt med trøkk. Neste gang når vi skal lære opp, så skal vi ha automatiserte trøkker. Men akkurat nå så er det Lars som er motoren. Ja, Lars, han kom jo til oss fra Britannia. Lars var jo sursjef på brasseriet på Britannia. Og han tok etterutdanning som gartner under pandemien. Når alt ble stengt ned, så var det vel etter eget utsagn lurte på hva han skulle bli når han var stor, tror jeg han sa i intervjuet med Adresse. Kanskje det jeg tar med meg best fra livet som kokk, det er liksom struktur og orden. Og liksom en klar plan og liksom den planleggingsbiten. Og her. Ja. Hva faen? Det er perfekt. Ja, Eva er også fagutdannet gartner på Norges grønne fagskole, VEA. Og Eva har vært hos oss i, hvor lenge har du vært der nå? Eva har vært der i over 2,5, nesten 3 år, eller? Nesten 3 år. Vi er veldig, veldig glad for at Eva har valgt å tilbringe hverdagen sin med oss. Au. Bra. Au. Hvem er det? Er det vår? Jeg var forberedt, men jeg hadde ikke noe spørsmål om hvem jeg var, men jeg hørte satt ut. Alle vi som jobber her, vi har ulike styrker, og min er marked- og merkevarestrategi. I mitt tidligere liv så jobber jeg som strateg, og en av de tingene som jeg også var opptatt av som gründermentor, var jo viktigheten av å bygge en sterk merkevare på grunn av. Når jeg startet selskapet i 2018, så startet vi å dyrke hos sluttforbrukeren. Men det viste seg at sluttforbrukeren var mer interessert i sluttproduktet enn å ha ansvaret og dyrke det hos seg selv. Vi skal til Oslo på neste tirsdag. Vi skal på besøk til Engrofrukt på Langhus. Vi skal blant annet vise frem karsen vår. Denne er litt ung innan da, men vi skal sende over noen vareprøver på karse i forveien. Og en del andre varianter som vi skal ha. Og så skal jeg og Davor ned og snakke med dem på lagret for å starte opp storindistribusjonen ukentlig. For det som er litt morsomt, Dead Farm Society er jo et litt utradisjonelt gårdsbruk. For eksempel så har vi, for å bli grossist godkjent, så må man gjennomføre egen revisjon og bli sertifisert. En såkalt KSL-sertifisering, kvalitetssystem i landbruket. Og for å få det så må man ha produsentnummer. Og for å få produsentnummer så må man ha et gårdsbruk. Og det her er jo et litt, det her vi har gjort om et gammelt varemottak. Så jeg måtte fortelle til kommunen at vi har jo ikke et tradisjonelt gårdsbruk, men vi har et gartneri da, på Nyhamna. Og etter litt mye om og men, så fikk vi knyttet gårds- og bruksnummeret opp til organisasjonsnummeret. Så vi er faktisk det eneste ambulerende gårdsbruket. Hvis vi flytter, så tar vi bruket med oss. Da. Så det er jo litt nybrottsarbeid. Ja, de lokalene her, det var jo tidligere varemottak. Vi brukte ganske lang tid på å finne riktig lokale. Det var viktig for oss å få et lokale som hadde vareport. Vi kom jo fra en kjeller der vi for å klatre opp i trappen, så det var viktig for oss å få over bakken og sentrumsnært. Så dette er tidligere varemottak. Vi står i det ene rommet nå. Det er 3 totalt.
Og det har jo, det er jo litt av en litt av en forandring. Vi startet med å flytte inn det første systemet vårt som vi hadde i Brattegata. Startet med å flytte det systemet inn her hos oss. Og da startet vi på det innerste rommet. Rigget vi opp det sånn at vi fikk i gang produksjon. For det som er at mens vi har bygget vårt nye system, så har vi jo opprettholdt produksjonen hele tiden. Så vi har ikke hatt noen nedetid i det hele tatt, egentlig. Det gjorde jo at vi måtte være flyttet over produksjonen som allerede var i gang, over hit. Så det første rommet bygde vi ferdig med det eksisterende systemet som vi hadde, og så begynte vi i det rommet her å bygge det nye. Denne kunden skal jeg bare kjøpe en kaffe, da. Ja. Jeg har kjøpt ganske mange kaffe her til møter. Veldig mange, alle styremøtene, for eksempel. De du trenger. Nasjonal distribusjon, nasjonal mat. Å nei! Nasjonal distribusjon var jo en veldig viktig milepæl for selskapet. For nå sendes jo faktisk råvarene våre ut i hele Norge. Og vi har jo startet med Trondheim sentrum, videre til hele regionen. Og nå selger vi via grossister, som da distribuerer videre igjen da. Så vi har jo på en måte gått ifra å ha selv ett og ett bager, til kassevis, til pallevis. Så nå pakker jo vi litt rande som vi har vært og sett på gartneriet. Stekker vi jo sånn 12, 13, 14 kasser i høyden. Og så sender vi rundt en sånn 80-100 kasser da, per palle ut i hele Norge. Vi åpnet jo gartneriet på Nyhavna våren 2022. Og den høsten så begynte vi jo å forhandle med ulike grossister. Det vi ikke var forberedt på var jo på en måte hvor lang tid det skulle ta å bli godkjent som matprodusent. Og den prosessen startet vi jo da på med interne revisjon, altså kvalitetssystem i landbruket, altså det å bli KSL-sertifisert var jo en del av den revisjonsprosessen for å på en måte bli godkjent hos grossistene. Og den varte jo da fram, jeg tror vi holdt på rundt en fire måneder. Og da gikk jo på en måte hele det halvåret. Så vi kom jo i gang da med større distribusjonsavtaler utover våren 2023. Når vi da hadde vært gjennom den godkjenningsprosessen og blitt godkjent hos begge grossistene, så dro vi ned til en av dem for å se på hvordan de oppbevarte råvarene våre. Så da dro vi til Engrofrukt, sitt sentrallager på Langhus, en halvtime time utenfor Oslo. Og da har vi sendt nedover råvarene våre på forhånd. Og så har de testet det hvor på en måte deres lager det skulle, hvilken zone da, det skulle oppbevares i. Vi er veldig glad for at vi dro ned, for da oppdaget vi at plantene hadde, det så ut som de hadde litt kaldt. Så da flyttet vi fra på en måte et zone 2 graders lager til 4. Og da så vi ved neste gang, og når vi tok neste evaluering da, at plantene så mye friskere ut. De hadde liksom trekt seg litt sånn sammen. Stilkene så ut som de rett og slett frøs litt da. Og det var en av de tingene som gjorde at vi, det var derfor vi var nødt til å ned og se first hand da, for å se på en måte hvordan råvarene så ut hos dem.